this could be us. So back to what I was saying. This could be us. Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal vi gjøre en ny blend challenge. Jeg har med meg Victor og Isak. Men i hvert fall det vi skal gjøre og i dag, at vi skal lage den største burgeren ever, som kommer til å bli skikkelig stor. Vi får håpe at vi får det til. Og så bare krysser vi fingrene på at det ikke blir kjørt. Men i hvert fall vi på Risvollan nå er rett utenfor ekstra, så vi bare snakkes egentlig når vi henter ingrediensene. Snakkes. Ok, folkens. Første ingrediensen er ost. Ja, for det er okay, en først. Her er det 70. Ok, folkens. Så har vi vetemel. Så, folkens. En håmelk. Ok, folkens. Nå har vi alle tingene. Det var en ingrediens som vi ikke hadde hvis det var sesamfrø. Men nå er vi i hvert fall på vei hjem. Og vi får håpe at det her blir en skikkelig bra burger. Og men gutta, det her blir bra. Det her blir beste burgeren ever. Men da snakkes vi når vi er hjem. Ok, folkens. Da er melka. Den skal opp til 3 dl. Asuk. Ja, da hørte du si om det er litt for mye. Det er bedre enn for mye enn for lite. Så skal vi gjøre det her, og så skal gjæra skal være fingervarmt. Altså, men først så skal vi ta og varme melka, men vi kommer straks tilbake når melka her er varma, og vi har begynt med gjæra. Da er melka varma. Da skal vi ha den oppi her. Sånn. Så, da har vi hatt opp gjæra, og da skal Isak ta en, og så skal... Ja, og så skal du ha en halv teskje salt. Oi, det er litt bra. Ja, det der er bra. Så tar du den oppi. Og så skal jeg ha 3 spiseskjeer med olje. 3! Og da skal vi ta og mikse det her sammen. Så folkens, da er deigen klar. Nå skal vi bare vente den her heve seg, fordi vi har hatt oppi her. Så skal vi ta på plastikken, og så møtes vi straks opp igjen når vi er mest sannsynlig i gang med kjøttet. Ok, folkens, da har deigen hevet seg ferdig. Den har blitt ganske stor, som dere ser. Men da er det på tide å ha på ovnen. Den skal på over- og undervarme på 225 grader. Der. Så der har vi den på. Vi får det selve på midten av melet. Ja. Det er veldig klistrig. Ja, men vi får det til. Det var jo nesten ingen deg likevel. Jeg får noe drit på fingeren. Ja. Så folkens, da har Isak jobbet ganske mye. Nå har vi fått det, i stedet for at den har vært veldig klissad. Nå har Isak gjort det til onkle deg. Det har blitt ganske mye mer. Nå er det en ball, og etterpå så skal vi ha den oppi forma her. Ja. Ok folkens, da skal vi ta den oppi. Da skal vi ta og få den det. Må ikke så. Ok folkens, da er det inn. Helt tatt ut, så da skal Isak ta handa si på han, og så ta han over her. Der ja. Det er bra. Det ser ut som en pizza, de. Da skal vi pelte på litt vann. Jeg har mer vann enn det, ja. Kjør på. Sånn, folkens. Da har vi tatt på vannet. Så skal jeg ta på litt sesamfrø på. Ikke det er så mye, da. Det er bra, det er bra. Ok, folkens. Og da skal vi ta og legge den her i midten i ovnen. Bare kom. Kom her, åpne.
Sånn. Ok, og så skal vi ha skjøttdeig. Vi tar begge to. Ja. Vi tar begge. Må du legge deg akkurat til vi skal gå, Lusse? Og da skal vi sikkert bare kaste dem rett oppi. Det er ikke godt. Åh, disse kjenner du. Klar. Ferdig. Gå. Ikke få med en greie, det er sånn papirgreie som skal være. Jeg vet det. Som dere ser, så har den hevet seg mye. Så dere ser det så bra, da. Der, da. Ok, folkens, da skal vi elte, og da skal vi ha opp i en klype med sånn her salt. Og så skal vi ta og strø bittelitt grann. Jeg skal ta og strø bittelitt grann pepper. Så tar noen for strø. Sånn, nok. Og så skal vi ha en potet med en spiseskje i det. Sånn. Ferdig, gå. Ok, folkens, da er den ferdig. Så der er den. Da skal vi få den her over på rista. Så, da tar du og dytte tarne med hennepass. Her er den. Der, vet du, folkens. Og da skal den ta og ut seg. Vi tok en liten stor klipp. Nå har vi i hvert fall dyrt fra den her. Jeg skal bare ha den oppi her, at formen kommer. Formen, sånn her. Ja. Vil du kanskje bruke den her, da? Ja. Kan jeg få løsne den ut oppi? Der, ja! Der, ja! Få den ut, utover. Ok, folkens, da er vi klar. Ta opp litt smør. Sånn. Det som er, når du åpner den korka der, så utvider den seg litt grann. Men det hjalp den da, den fikk den ut. Ja, det hjalp den, den fikk den ut. Ok, folkens, nå må vi bare la den være nede her, at den ene siden blir stekt. Ok, folkens, da skal vi ta og rulle ut osten, at alle ostene setter plass til hverandre. Da tenker vi egentlig bare... Ja, og det finner vi ikke. Du kjenner den da. Ok, folkens, vi gjør noe annet måte. Vi skulle bare lagt det opp på burgeren. Ja. Smasher. Smasher sammen. Jeg tror at det der på YouTube fungerer, men det fungerer ikke. Ok, folkens, det her fungerer ikke i hvert fall ikke. Så, men vi har i hvert fall gøy å berge mesteparten av osten. Ja. Ok, folkens, da skal vi skjære brødet. Skjære i to. Så tar vi ut kuppene først. Og langer inn etterpå. Vi skal straks opp igjen når brødet er ferdig kjørt. Ok, folkens. Da skal jeg ta den her opp. Og så brøtten over. Sånn, da har vi kjørt brødet i to. Ok, folkens. Vi har klippet litt onkel her nå. Nå har vi kjøpt osten og kjøttet. Og den skal vi ta over og hent den andre som er. Ok, folkens, i stedet for å ta på kjøttet med en gang, så tar vi tingene til dere. Skal vi ta ketchup over hele her? Ja, ja. Pris på. Enda mer. Ja.
Det er nok. Sånn. Nei, held opp den der siden. Sånn. Der, ja. Den slutter på. Da tar dere på det dere vil på å ha på deres del. Da tar dere det siste resten dere skal ha på. Kobalt, ja. Ok, det er bra. Det er mer enn nok. Ja! Der er en kompita. Sjå på den da! Det blir mat. Let's go! Ok, folkens, da skjærer vi opp burgeren. Fy søren. Ok, folkens, nå har vi mest sannsynlig laget Nardos største burger. Så da får vi se, i hvert fall nå skal vi spise det, og skal vi se hvem som spiser mest av det. Så jeg tenker vi egentlig bare starte her. Klar, ferdig, gå! Ok, folkens. Vi er i gang med å spise. Det er digg. Ikke glem å abonner. I just wanna see the light.